7654321. Hallo alle sammen. Velkommen til en ny gamingtirsdag. Dennis Poppe er på plass. Det ser dere. Fantastisk. Kjekt å se dere igjen. Vært alt for lenge siden. Nei, ble du skremt da, lille venn? Du. Det er bare deg og pappa som skal styre showet i dag. Hæ? Hallo. Hei. Fokus. Hei. Du er fin gutt her. Ja vel, ser dere noe nytt her, eller? Hæ? Se på det bak meg her, hæ? Fy faen, nå begynner ting å skje. Jeg trenger ikke å gå ut av dette rommet noen gang. Så nå i dag, så har jeg byttet kamera, så dere har ikke den der fisheien lenger. Men hva synes dere? Vil dere ha litt av denne fisheien, så dere får se litt mer av greiene her, eller? Vil dere ha dette kameraet her? Det bestemmer egentlig dere, for meg så er det samme greiene. Vi kjørte SMS-rullett i går. Den ligger under her. Så den var jævlig gøy. Fikk masse gode reaksjoner. Så det var veldig hyggelig. Tusen takk for det. I dag er det gaming-tirsdag. I dag er det noe FIFA på agendaen, som det alltid er. Vi skal mekke opp et sykt bra lag til dere i dag. Jeg har jo jævlig mye bra spillere. Bare ligger og tørker støv i klubben. Skal bare sette sammen et lag nå. Så er vi klar for noe online FIFA-gaming, tror jeg. Fina. Så folkens, se her. Se på dette laget her. Nyt det. Jeg har også spart på Dembélé, som også får en Team of the Weekend denne uken her. Garantert. En assist. Et mål. Og ble en man of the match forrige uke. Så han kom til å gå opp i en 86. Jeg bare elsker å spille med han her, for han er høy, han er lang, tynn. Du skal spille han litt sånn som Terry Henry når han spilte i Arsenal i back in the days når de var gode. Jesus Christ. Kanté, verdens beste midtbanespiller på FIFA. Det er jo bare sånn det er. Depay, er det noen som husker tre år siden, når han spilte i PSV, fikk Team of the Season-kortet. Han hadde 99 i pace, og herregud. Han var bare helt sinnssyke, så det at jeg liker han helt sykt med weak-foten hans, den er jo skambad, men 83 i fysikk, en ganske ok spiller, jeg liker han. Pogba Matuidi på midtbanen, sammen med Team of the Year, Piqué og Varane, Bellerin og Kurzawa på bekkene, og Senjo. Så får Piqué en grønn strek med keyboard. 100% kjemi, 82 rater, det er fordi jeg bruker bransjespillere her for å få ned ratingen min, for å få en liten boost når jeg spiller kamp. Nok om det, vi spiller en kamp. Helvete. Helvete, så gjør jeg. Hater å spille. Jeg elsker å hate å spille med folk som er driver. Han har jo ingen midtbanen, han har jo eneste styrke han har jo på topp med Lukaku. Jeg elsker det, jeg har to skjermer her nå, så jeg kan se på samtidig. Alright. Da begynner vi. Satan. Begynner bra. Begynner bra. Kanté. Første skudd på mål. Hvor faen? Hva faen skjedde der? Jeg må nesten se den nede priset. Hva faen? Jeg holdt på å skru den inn på corner. Det hadde gjort susen i dag. Hvis jeg hadde skrudd den inn på corner i dag. Satan. Hva faen? Se på han! Se på han! Se på den bellen! Herregud, se på Kiss! Hei! Hei, se at den ikke går i krysset! Helvete! Snakkes. Hvem som skal ta meg igjen der? Vil ikke. Er du løyen? Er du løyen? Synd. Synd! Oi! Fint. Gå på Lacazette, please. Ja da! Mål! Nei! Tosk. Pause da. Herregud. Herregud, hva faen er det for noe? Hæ? 9 skudd? 5 på mål? Han har 0?
typisk FIFA det her. Det her er så jævlig typisk FIFA. Snakkes. Oi, snakkes da. Dommer! Den skal jeg... Ja, fuck off! Åh! Hæ? Ja! Oi! Så... Hæ? Nå! Yes! Klyt opp i krysset! Klyt opp i krysset, eller hva jeg ser? Oh my god! Konge! Se her. Den lille touchen til høyre der. Så er det bare å sette den opp i hjørnet. Nice! Hva, Dennis? Hæ? Det er sykt! Det er sykt! Det er straffe! Det er straffe, faktisk! Det så jo ikke komme. Rødt kort! Konge! Så kom det kvittet. Det er så typisk. Jeg skulle bytte av ballen, og så tror jeg lobningen i stedet for. Åh, hva faen var det? Shit, det var nice! Åh, helvete for et nice mål. Se på det. Se! Lobben over keeper. Du, hvis det ikke det er kalt, så faen ikke jeg. Ja, greit. Det er greit. Selvfølgelig skulle du få en sjanse da, eller for eksempel. Selvfølgelig skulle du få det. Hva skal vi gjøre med dette corner her da? Ikke drit skal vi gjøre. Oi! Hva som skjer her da? Er det uansett mål nå eller? Kjør den lang inn. Vær helt stille. Ikke si noe. Se hvor kald jeg er. Hæ? Ja, det er bare å kvitte kampen, kompis. Her får du ingenting igjen i hvert fall. Åh, herregud, så god jeg skal være i dag! Oh my god! Herregud! Pow! Deilig. Ja, du er bare gitt ikke, mann. Hæ? Du bare gitt ikke mer, du skal bare la meg holde på her. Sånn som det her, kan du ikke bare kvitte da? Hæ? Nå er du bare en jævel drittsekk. Eller har du kvittet? Har du kvittet? Har du? Ja, du har kvittet, din jævla tulling. Bare sett den i venstre, Ivar. Den styrer jeg. Ja, greit. Sånn, takk for kampen. Ja vel, hva synes dere? 4-0. Første kampen. Nytt lag. Yes, endelig. Nå er det litt utfordring her, ser du. Taper jeg her, så har jeg ingen god unnskyldning. Jeg har jo ikke en god unnskyldning, jeg har jo bedre lag enn den her selv. Alright, game on. Sånn, det skal ikke jeg ha frispark der. Jo. Som dere fikk med dere, så fikk jeg en telefon. Jeg måtte ta den. Han kvittet. Så jævlig mye jeg fikk gjort med det, altså. Sorry. Det jeg tenker vi kan gjøre til neste gang nå, det er om... Se på alle disse spillerne jeg har her. Følg meg godt nå. Se på alle de spillerne jeg har. Er det noen dere har synssykt lyst til å se? Er det noen... Sånn som Dybala 87, jeg har ikke prøvd han, for jeg fikk en upgrade. Nå... Etter vinter-upgradesene, så han har jeg enda ikke prøvd. Så det er sykt mange spillere her jeg ikke enda har prøvd egentlig, jeg bare har de. Så skriv i kommentarfeltet hva dere
har lyst til å se om vi skal spille mot noen av dere til neste gang. Gjør det interessant, fordi at jeg har like mye peiling som dere har. Jeg bare setter meg ned på tirsdagen og så bare spiller jeg inn noe, så håper jeg det er bra. What you see is what you get. Så enkelt er det. Så dere bestemmer like mye som jeg bestemmer hva jeg skal kjøre neste game i tirsdag. Så gutter, jenter, kos dere. Ha en fin dag videre. Så skal jeg ta og gå tur med han. Med han her, jeg. Sant, lille venn? Hei, han koser. Hei, ja. Ja, åh, så godt, he. Ja, koser magen. Åh, så godt. Åh, fint. Ja. Alright, folkens. Vi snakkes. Ha det.